Disiplen Judas var opptatt av helt andre ting enn det de andre disiplene var. Overprestene ville nemlig bli kvitt Jesus. Derfor betalte de Judas 30 sølvpenger for at han skulle hjelpe dem med å fange Jesus i hemmelighet. Imens nærmet påskehøytiden seg. Peter og Andreas kom til Jesus og spurte: Jesus, hvor vil du vi skal gjøre i stand påskemåltidet? Gå inn i byen til en mann dere vet. Der skal vi holde påskemåltid. Da det ble kveld, samlet Jesus og disiplene seg. Bordet var dekket med de rettene som hørte med til påskemåltidet. Disiplene og Jesus spiste og gledet seg. Det var fredelig og godt. Men Jesus så likevel bedrøvet ut. Plutselig sa han: «En av dere skal forråde meg og svike meg.» Judas så bort på Jesus og spurte: «Dere vil ikke meg, Herre?» «Du sier det selv», sa Jesus stille. Og mens de spiste, tok Jesus et brød, takket Gud og delte brødet. «Takk, far, for dine gode gaver.» Jesus brøt stykker av brødet og ga til de andre. «Ta imot og spis. Dette er min kropp.» Så tok Jesus vinbegeret, takket Gud og ga det til disiplene. «Og dette er mitt blod som blir utøst, så syndene blir tilgitt.» Disiplene drakk av vinen etter tur, mens de så alvorlige på Jesus. «Drikk alle av denne, til minne om meg.» Da snek Judas seg stille ut. Han ville fortelle overprestene hvor de kunne finne Jesus. Men Jesus, han visste hva som skulle skje. Så han tok farvel med disiplene. «Nå skal vi ikke drikke vin sammen før vi møtes i min fars rike», sa han. Da de hadde sunget påskelovsangen, gikk de ut til Oljeberget. Etter at Jesus og disiplene forlot påskemåltidet, gikk de til Getsemanehagen for å be. Jesus gruet seg veldig for det som skulle skje. Da kom Judas sammen med en stor flokk menn som var væpnet med sverd og stokker. Judas hadde lovet å vise overprestene hvordan de skulle få fanget Jesus. «Nå skal jeg dø», sa Jesus da han så hvem som kom. «Men jeg skal stå opp igjen, som jeg har sagt til dere.» Judas gikk bort til Jesus og kysset ham. Han hadde nemlig avtalt et hemmelig tegn. «Den jeg kysser, han er det», hadde Judas sagt. «Nå har du gjort ditt, min venn», sa Jesus. Da overprestenes menn så hvem Judas kysset, tok de Jesus til fange. Da ville ikke disiplene være der lenger. De forlot stedet og flyktet. «Og du, bli med oss til øverste presten Kaifas», sa mennene til Jesus. Hos Kaifas møtte Jesus flere rasende overprester. Det var til og med en av dem som spyttet på ham. De var sinte fordi Jesus sa at han var Guds sønn. «Han må dø», ropte de. «Før ham til landshøvdingen Pilatus!» Mens de var der, kledde de Jesus ut som en konge med tornekrone og kappe, og gjorde narr av ham. «Vær hilset, du jødenes konge!» ropte de. En av soldatene slo Jesus i hodet med en stav. Så førte de Jesus bort for å korsfeste ham. Han hadde så vondt etter piskingen at han ikke klarte å bære korset selv. En av soldatene så at det var en mann som fulgte etter Jesus. «Du der!
Du får bære korset hans, sa han til mannen. Mannen het Simon fra Kyrene. Mange sto og så på de som hang på korset. Noen var opptatt av ordene på plakaten over Jesus, der det sto «Jesus fra Nazaret, jødenes konge». Soldatene brydde seg ikke noe særlig om det, for de var mest opptatt av hvem som skulle ha kappen hans. «Hvis mynten lander med bildet av keiseren opp, så skal jeg ha kappa hans!» Flere av dem som sto der ropte stygge ord til Jesus og hånte han. «Hvis du er Guds sønn, så redd deg selv og gå ned fra korset!» sa han. «Andre har han frelst, ja, men seg selv kan han ikke frelse, nei!» sa en annen. Det var to røvere som ble korsfestet samtidig med Jesus. Den ene gjorde narr av ham og sa, «Er ikke du Messias? Da kan du jo frelse oss også, da, va?» Selv om det var midt på dagen, ble det plutselig mørkt over hele landet. Noe skygget for solen i flere timer. Da ropte Jesus. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Så døde Jesus. Jesus var død, og vennene hans sørget. Josef fra Arimathea var en hemmelig disippel av Jesus, og han var rik. Han hadde fått hogd ut en grav til seg selv, men nå lot han Jesus få den. Han fikk hjelp av Maria Magdalena til å stelle Jesus før de la ham i graven. Selv om Jesus var gravlagt, var det noen som likevel var litt engstelige. «Sett vakter ved graven, ellers vil kanskje disiplene stjele kroppen hans og si at han har stått opp!» sa en av overprestene. Pilatus ville også hindre dette. «Mine soldater skal holde vakt!» Overprestene gikk til graven og sikret den med en stor stein som de rullet foran åpningen og satte ut vakter. Tidlig om morgenen den første dagen i uken gikk Maria Magdalena og Maria til graven. Da kom en engel ned fra himmelen og veltet steinen bort. Vaktene besvimte av skrekk. Kvinnene ble redde, men engelen sa til kvinnene at de ikke behøvde å være det. «Jesus er stått opp, slik som han sa», fortalte engelen. «Skynd dere og fortell det til disiplene!» Da forlot de graven og skyndte seg av gårde for å finne disiplene. De var fortsatt litt redde, men jublende glade. På veien kom Jesus mot dem. Han snakket rolig til dem. «Fred være med dere!» Kvinnene falt på kne i glede. «Virkelig deg, Jesus!» sa den ene. «Gud være lovet!» sa den andre. Men Jesus sa, «Gå og si til vennene mine at de skal dra til Galilea. Der skal jeg møte dem.» Vaktene som besvimte ved graven hadde våknet igjen. De fortalte overprestene hva som hadde hendt. Overprestene ga dem penger for at de ikke skulle si noe om dette til andre. «Dere kan fortelle folk at disiplene kom om natten og stjal kroppen til Jesus mens dere sov», sa overpresten. De to kvinnene var endelig kommet til det stedet hvor disiplene var samlet. «Vi har sett Jesus! Han er stått opp!» jublet Maria Magdalena. «Og han vil møte dere i Galilea!» Og ikke lenge etter fikk disiplene se at det var sant.